Nå har du tatt overhold. Ja. Hvordan føltes det? Helt uvirkelig. Det var ikke... Jeg var helt I sjokk. Men det var det du håpte på. Det sa du til oss etter du tok overholden. Hva var det som gikk gjennom hodet ditt før du fikk vite resultatet? Altså, jeg var jo ikke klar over resultatet før jeg hadde gått av scenen, faktisk. Jeg var ikke klar over at jeg vant overholden før liksom, jeg hadde mottatt alt og gått av scenen. Og jeg var helt sjokk. For du trodde jo at du hadde fått en tredjeplass. Ja. Hva var det som gjorde at du ikke helt skjønte hva som skjedde? For jeg var midt I en samtale bak scenen, og så ble jeg på en måte bare ropt opp da, liksom, og kastet ut på det. Og så tenkte jeg liksom at, si tredjeplass over, og så andreplass, og så førsteplass. Jeg fattet bare ikke hva som foregikk. Når var det du egentlig, altså, i hvilket øyeblikk var det du skjønte det? Var det da du gikk av scenen, eller da du kom backstage? Eller? Det var da jeg stod litt for lenge på scenen, og skjønte at det ikke kom noen andre etter meg. For jeg hørte ikke hva han der konferansieren sa I det hele tatt. Så når jeg liksom... Vi fikk beskjed om å gå av scenen, da, så da broren min kom løpende på, da innså jeg bare, oi, jeg vant hele greia. Har du spist mye etter GP nå? Ja. Det har gått en uke, hvor mange kilo har det gått opp? 3. Og nå det EM? Ja, det mye vann, da. Det mye vann. Så nå jeg bare strammer inn og ser om jeg kan gå ned kanskje 4 kilo på 2 uker. Tror du det går? Ja, det går bra. Det går helt fint. Kan du fortelle litt om hvordan dagen, altså den søndagen på GP, hvordan den var for deg I forhold til den tøffe konkurransen og jentene du konkurrerte mot? Altså, hvordan er kommunikasjonen mellom dere på en sånn dag? Jeg har jo 2 bikinijenter I teamet mitt, så vi har jo alle sammen på samme rom og hjelper hverandre, og det en veldig bra stemning, da. Det det. Jeg merker ikke noe, det ingenting sånn her konkurranse, sånn sett. Det ikke noe negativ stemning, eller for at man støtter hverandre, rett og slett. Så stemning bra. Det ikke masse, det ikke sånn hard kniving og masse misunnelse og sjalusi som vi kanskje ofte får inntrykk av på sånne amerikanske filmer og sånn. Nei, jeg har ikke merket noe til det. I hvert fall ikke altså sånn Harald Syms sitt team. Da. Vi er 3 bikinijenter, og det ikke noe, jeg har ikke merket noe sånt. Geir Borgan Paulsen, hvordan han som coach for deg? Hva slags støtte det du får av han som gjør at du klarer å holde motivasjonen oppe? Han minner meg alltid på hvorfor jeg gjør det her, da. Det går liksom for gull og... Ja, minner på hvorfor jeg driver med det her. Hvis du har en skikkelig dårlig dag, kan du da bare ringe Geir? Ja, det kan jeg. Jeg pleier som regel å komme på gymmet da, faktisk. Så når han på jobb, så får jeg litt støttende ord, og det hjelper veldig. Hva han pleier å si til deg? Jeg vet ikke, jeg pleier bare å sitte og snakke om alt mulig, og fortelle liksom hvordan det føles, og han bare minner meg på hvorfor jeg gjør det her. At jeg bare må holde ut, liksom. Det verdig til slutt. Blir du som en sånn psykolog når du har en coach? Nesten, ja. Ja, for de får vite ganske mye om det personlige. Ja, han kjenner meg ganske godt personlig nå, jeg tror at vi har vært og reist til Danmark sammen, og sånn, så jeg blitt ganske godt kjent på det personlige planet også. Ja, fordi en sånn diet vel veldig krevende, og da går vel den utover personlige deler av livet, og det må vel kanskje luftes? Ja, det ikke alltid like enkelt. Ikke det. I natt så har du jobbet hele natten? Jeg jobbet fra 4 I går ettermiddag til 1:30 I natt, da. Så jeg var hjemme litt før 2. Hvordan det å ha en sånn nattjobb på en sånn diet? Nei, det vanskelig. Det faktisk. Jeg jobber også noen tidligvakter, så det litt enklere da, faktisk, å liksom jobbe fra 8 til 4. Men
Det, alle må jobbe, så jeg kan ikke sette livet mitt på vent bare fordi jeg har den, den hobbyen her. Hva synes de på jobben om at du tok overrollen? Jeg synes det veldig gøy. Jeg har fått sett noen sånne klipp og sånn, så ja, jeg synes det veldig gøy. Er det... Har du merket at det flere interesserte gutter for tiden? jo da, jeg får jo noen kommentarer og sånn, men jeg singer og det. Jeg trives med det. Så det, du blir ikke, du får ikke kjæreste med det første? Nei, jeg har ikke funnet noen som passer. Det må helst være noen som kanskje driver med det samme, eller ja, enten driver med det samme, eller som vil være med på den berg-og-dalbanen det her faktisk er da. Du har en blogg. Ja. Og du har blogget mye om det å ha bipolar lidelse 2, er det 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 heter? Ja. Men nå blogger du mer om, om fitnessen og bikinien. Ja. Kan du fortelle litt om, om bloggen din? Ja, før så valgte jeg å liksom være veldig åpen om akkurat den, den sykdommen da. Men nå har jeg på en måte valgt å ikke være så veldig personlig i bloggen. Men jeg synes fortsatt det er viktig å liksom få fram at man kan lykkes selv om man har, har en sånn sykdom. At man, det trenger ikke å liksom hindre deg fra å nå drømmene dine da. Hvordan synes du denne prosessen med konkurransen og dieten og dette har styrket eller svekket deg i forhold til sykdommen? Jeg føler at det styrket meg veldig. Jeg går på noen medisiner liksom, som gjør at jeg blir ekstra sulten, så det blir bittelitt vanskeligere for meg å følge dieten, fordi at det, ja, de gjør at jeg blir ekstra sulten. Da. Så jeg føler at jeg har blitt mye sterkere av det. Jeg er veldig, veldig stolt av meg selv på grunn av det. Så du vil anbefale, fordi mange tenker kanskje at hvis man har en lidelse eller en sykdom, så skal man i hvert fall ikke prøve seg på noe sånt, fordi det er så krevende. Mm. Men da vil du kanskje mene at man absolutt skal gjøre det da? Ja, jeg synes man skal pushe sine egne grenser. Man merker jo fort når kropp og hodet ikke lenger spiller på samme lag da. Og da, da burde man jo stoppe selvfølgelig, men så lenge at det går, da er det bare å kjøre på. Har du gjort noe med selvtilliten din også? Ja, jeg får veldig mye bedre selvtillit nå. Hjelper også den bedre selvtilliten på sykdommen din, føler du? Eller? Ja, det, det kan nok være. Mange jenter lurer på hva som skal til for å få en sånn kropp. Kan du fortelle litt om maten og treningen? Er det veldig tungt, eller er det lett, eller er det... Altså, jeg tror jo dette er ganske krevende, men altså, hva tenker du selv? Jeg tror folk ikke klarer helt å skille mellom den on-season og off-season kroppen. De tror at vi går rundt og er i sceneform året rundt, og det er vi absolutt ikke i det hele tatt. Det er den formen man ser på bilder som er lagt ut. Det er ikke sånn man ser ut i ja, november da, eller desember når man har spist masse julemat og sånt. Folk misforstår veldig det, og det er veldig hardt. Og det er også krevende det at man skal gå liksom mellom on-season og off-season, at man skal liksom ha en periode hvor man kanskje har litt ekstra fett på kroppen og ikke føler seg så vel med det. Og det er jo, tar veldig på psyken. Jeg følte meg ikke så veldig bra i vinter når jeg la på meg 12 kilo etter Norway Open. Det føltes ikke så veldig bra, men det må til da. Hvis man vil bygge liksom, så det er veldig krevende. Både for hodet og kroppen. Og det er ikke enkelt i det hele tatt. Treningen da, er den tung? Altså jeg elsker jo å trene, så for meg så jeg liker at den er tung liksom. Det synes jeg er kjempedeilig. Så jeg liker ikke de ukene før konkurransen, jeg ikke kan kjøre tungt og jeg må liksom kjøre lette vekt og mange repetisjoner på sett. Så jeg liker veldig at det er tungt, men det er ikke alle som liker det. Men de fleste sliter nok mer med maten enn med treninga. Det er veldig mange som er flinke til å trene, men så er det liksom det med maten som ødelegger da. De ikke klarer liksom det å spise ordentlig. Hvor lavt går man egentlig? Men på kalorier? Ja, det er kanskje veldig individuelt, men... Det er det. Men altså, sånn cirka, hvor ligger det på det laveste? På det aller laveste. Jeg laveste, jeg ligger på 1100. Og det er jo det jeg gjør rett før konkurranse, liksom. Og det er det jeg egentlig må ligge på nå, eller snart nå, for at jeg skal liksom klare å gå ned de kiloene. Det er mye væske, men jeg må jo klare å kvitte meg med det. Så det er ganske, det er mange som ligger på under 1000 også. Men det er jo igjen, det er ingenting man skal drive med når man ikke konkurrerer. Det er ikke noe man... Så det er bare en uke eller noen uker? Ja, ja. Det er ingenting folk skal drive med for å liksom tro at de gjør det i flere uker for å komme i sommerformen. Da vil du bare miste masse muskler, og
Det er ikke smart. Og da når du er off-season og bygger, da er jo kaloriene sikkert veldig mye høyere. Ja, da blir det mye mer mat og så det liksom sånn, hvis jeg sprekker, så er det ikke så krise. Og når du sprekker, så er det bare fett mat og McDonald's og... Nei, det er mye kake. Jeg er veldig glad i kake. Ja. Det er en kakemonster. Det er bra. Det er godt å høre. Så bikini, eller jenter som har lyst til å stille bikini, de må egentlig regne med at de ikke ser ut sånn hele tiden. Og de må tåle noen ekstra kilo off-season. Ja, du kan ikke holde konkurransevekta og rundt da, da kommer du til å bli gæren liksom. Det er ikke bra for kroppen eller hodet, det er det. Nei. Så man må regne med at man blir litt tyngre off-season. Det er ikke lenge til VM nå. Det er EM, mener jeg. Det er 5. mai. Hvordan er tankene dine i forhold til det? Når jeg fikk... Jeg sa jo faktisk på GP at jeg ikke skulle til EM, for du spurte om det. Men jeg sa jeg skulle absolutt ikke dit. Så fikk jeg liksom spørsmål om jeg hadde lyst til å søke om det, og så tenkte jeg bare, hvorfor ikke? Da, det var en grunn til at jeg vant overall, så tenkte jeg kanskje jeg faktisk er bra nok for det. Så... Jeg har ikke helt sunket inn for meg nå. Vi skal jo dra flere dager før, så det blir spennende. Vi ser hvordan det går. Har du noen forventninger? Nei, jeg har ikke det. Nei, det tror jeg ikke. Men du går for gull. Det gjorde jeg jo sist, det funket jo, men jeg vet ikke hva jeg skal gå imot. Altså, det var jo kjempefine jenter i Grand Prix, det er sikkert kjempefine jenter i EM også. Vi får se hva dommerne vil ha. Det vet man aldri. Du har en liten hemmelighet med hva du gjør før du går på scenen. Kan du fortelle litt om vindrikkingen din? Jeg drikker vanligvis ikke alkohol i det hele tatt, men bestemte meg for å teste noe nytt på GP. Jeg var også nervøs på Loaded og Fredrikstad, så jeg bestemte meg for å drikke litt vin. Og da drakk jeg kanskje... Jeg fikk i meg 2 glass eller sånn før finalen, og det hjalp veldig, så jeg var kanskje litt beruset, men... Det funket veldig bra, så da var jeg ikke nervøs lenger. Det var fryktelig mye, mye morsommere å være på scenen da. Så 2 glass vin. Ja, det er hemmeligheten. Det er hemmeligheten. Og det trekker kanskje litt vann ut av kroppen da? Ja, jeg gikk på pole dagen før og spurte om den tørreste hvitvin de hadde. Alle tørreste trengte ikke å smake noe godt liksom. Det gjorde den heller ikke. Men den gikk ned til slutt. Og da strålte vi på scenen og var rolig. Ja, da, det funket veldig bra. Det er bra. Da vet vi det. Vi gleder oss veldig til å se deg i EM. Ja. Lykke til. Tusen takk. Og vi synes du skal gå for gullet. Vi får se. Det blir bra. Takk skal du ha for intervjuet. Takk selv.